Avansert trelast. Vi kan ta noe lys av denne. Ja, bedre sånn. Ja, det er det. Det er en elendig videoprosjekt det her, altså, men de klarer jo ikke å få tak i en ny. Det jeg har gjort er at jeg har tatt kopi av det gamle programmet, og så har jeg fjernet alt vi har gjort, bortsett fra tabellen og dimensjoner. Og i den tabellen la jeg inn en ny dimensjon, 1 ganger 4, 1x4, og jeg la den selvfølgelig inn i den dimensjonsfilen også. I stedet så laget vi en enkel, men dum løsning. Fordi at for det første håndterte vi bare en og en dimensjon om gangen. Og for det andre så var alle grensene i programmet, så enhver endring i grensene måtte da bety et oppdatert program. Det vi skal gjøre nå da, er at vi skal gjøre noe som er smartere. Vi skal la brukeren få lov å definere de gruppene sine. Og det vi skal se samtidig, at da får vi en like enkel løsning som i sted, men mye mer fleksibel. Ok, brukeren skal definere grupper. Ok, jeg vil beskrive en sånn gruppe med en dimensjon. Jeg vil definere den som en fraverdi. Jeg vil ha en til- og medverdi. For eksempel så sier han 2x4 fra 0 til 200. 2x4 fra 201 til 300. Altså, brukeren kan bare taste inn gruppen her. Og nå har vi gjort en smart ting, og vi sier til brukeren, nei, jeg forstår at når det gjelder store dimensjoner, at du var andre grupper enn på panel. For det er klart at når du skal sage sånn 4-tom, 6-tom, så får ikke du ikke samme lengder som du sager tynn panel. Sånn, fordi at dimensjonen er så stor at treet begynner å smalne av, og så må du begynne å kutte bjelken et eller annet sted. Så nå kan de få lov. Hvis det er 2-4, han må gjenta 2-4 for alle gruppene fra 301 til 400, og 2x4 siste gruppen. Den går fra 401 til 999. Og så sier han 1 ganger 4. Ja, det kan være fra 0 til 150. Og så er kanskje det en større gruppe til 250. 1x4 fra 251 til 400 og så videre. Han kan få lov å lage sine egne grupper. Dimensjonsavhengig. Og det gjør vi til med det skitenkle array her. Det er en tabell her. Så vi definerer den, og så skal vi etterpå gjøre noe som er enda smartere, men det kan vi vente litt med. Table design, feed name, var dimensjon, og det er en tekst, og så var det fra verdi, og det var et number, jeg gidder ikke å gå tilbake og kalle det inn, til og med verdi, det er også en number. Ja. Gruppedata kan vi kalle den. Ok. Så må vi lage formdesign. Nå skal vi ha én knapp. Tell opp alle dimensjoner. Vi ser, brukergrensnittet er litt enklere enn i sted. Vi må ha noen properties her. Vi må ha et navn på den. Kom, tell opp. Event, klikk. Det går ganske fort da nå, men det har vi gjort mange ganger. Det er en ting jeg vil anbefale dere. Ta de programmene vi har laget og kjør de i debuggingsmodus. Gjør dere det, så kan dere forstå programmet på et veldig lavt nivå. Da forstår dere det på sånn samme nivå som VBA kjører. En og en setning om gangen.
trykk F8 og ta neste setning. Det tar litt tid, men du kan få den grunnleggende forståelsen. Ja. Nå har vi et lite problem. Det jeg vil nå, det er at jeg vil lese inn den tabellen til hurtiglageren. Og lager den i et array. Det er det første vi gjør. Og så vil jeg lese datafilet, så vil jeg sammenligne med det arrayet. Så spørsmålet. Vi ser vi har et array. Vi vet ikke hvor mange grupper vi har, men vi bare øker det med en på hver ny gruppe vi leser. Så her vil du lese den, så har vi array som går fra 1 til 1. Her går det fra 1 til 2, 1 til 3, og så videre, legger inn en ny verdi. Men problemet vårt er at vi har tre variabler i dimensjon fra og til. Vi kan lage tre array som er like lange. Men da må vi øke lengden på hvert arrayene. Ridimensjonere. Så i stedet for å bruke en rekordtype. Og rekordtyper har vi vært borte en gang før, bare så vidt innom. Men det er ganske enkle. Og jeg vil deklarere den øverst oppe i programmet mitt her. Og da skriver jeg private type gruppe. Og en gruppe består av dimensjon S-string. Den består av fra verdi S-integer eller long, eller hva det var. Nice. Til og med verdi S-integer. End type. Da har jeg definert et ny type. Vi har en del typer som vi har brukt før. String har vi brukt. Integer har vi brukt. Long har vi brukt. Det er typer som Access har forhåndsdefinert. Men nå har vi klart å lage vår egen type. Og hver variabel av gruppe, hvis jeg sier private XS-gruppe, da har X fått en dimensjon, og en fraverdi og en tilmed. Hvis jeg skriver x-punktum her, så foreslår de til og med de tre verdiene. Dimensjon skal være lik et eller annet. Så x er nå en sammensatt variabel som består av tre forskjellige ting, og vi velger det ut med å skrive punktum og fortelle hva slags ting vi vil ha. Men jeg skal ikke ha noen x. Jeg mot dem skal ha et array som heter gruppe. Og det er et array, S-gruppe, det blir mye ord her, så jeg tror jeg kaller den gruppetype, og så går jeg opp hit og kaller den gruppetype der, slik at vi klarer å holde tingene fra hverandre. Så det har ikke én variabel av gruppetype, jeg har et antall variabler, og jeg vil senere fortelle hvor mange jeg vil ha. Ok, vi trenger disse her variablene våre, dim, string, sql, string, dim, standardset, s, recordset. Helvede skreppelokks, altså. Jeg bruker den bare til å taste feil på. Og så ser jeg ikke jeg... Yes, da fikk vi det til. Ok, det første jeg skal gjøre er les inn alle grupper. Fra gruppedata-filen. Yes. String SQL. Select. Alt sammen. From, jeg tror vi kalte det gruppedata. Vi skal alt. Vi trenger ikke noe ved, men vi kan ha order by dimensjon. Så vi får litt fornuftig her. Uten at det er viktig. Set, standard set. Lik current db.open recordset string sql bid standardset do while. Jeg tenker ikke når jeg programmerer nå, for det skal dere heller ikke gjøre, for det har vi gjort så mange ganger. Ok, nå må vi begynne å tenke.
Hva heter disse variablene? Det må vi se på. Det heter fraverdi til og medverdi og dimensjon. Ok, vi må først lage en ny gruppe. Vi har ikke fortalt hvor mange grupper vi har. Så la oss si at vi har antall grupper. Og da må vi definere antall her. Og så nå har jeg lest en ny linje, og da vet jeg at antall grupper er en mer enn det var i sted. Så hvis det var null i sted, så har jeg fått en gruppe nå. Og så må jeg lage array mitt, og så sier jeg preserve, for jeg ønsker å bevare det jeg hadde fra før. Og array heter grupper, og nå skal det gå fra 1 til antall. Så har vi lagt en ny array-variabel. En ny gruppe, det er logisk. Hver linje er en gruppe. Og så må vi si at grupper av antall. Og se hvor snill han er. Han forteller at nå er det tre verdier jeg skal legge inn dimensjon. Og den heter vel dimensjon i filen. Den heter fraverdi, antar jeg, husker jeg. Og den siste er gruppa antall sin til og med verdi, og jeg tror pin den her til og med verdi i filen da. Yes. Move next. Loop. Close. And did. Nå ligger alle gruppene i array vårt. Grupper. Nå trenger ikke vi bry oss om den filen mer. Nå skal vi telle opp. Og det er samme som i sted. String SQL er lik select fjerne from. Jeg skriver store bokstaver på de SQL-ordene og små bokstaver på andre ting. Hva heter den der? Data heter den. Det var veldig avansert. Ja. Vi trenger ikke noen where statement, for nå skal vi telle opp på rubbel og bit. Set, standard set. Vi kan bruke det samme, for vi var jo ferdig med der oppe. Current db.open. Har du skrevet rett, så får du denne der hjelpen her. Du, while, not, end of file. Sammen så over, men nå leser vi en ny fil. Ah, yes. Og hva er det vi skal lese nå? Vi skal lese dimensjon og lengde. Hva skal vi gjøre? Jo, nå vil jeg gå gjennom array-et, og så ser jeg om jeg treffer på den dimensjonen og det intervallet. Her er det avanserte. For i lik 1 til antall. Antall, det var antall grupper som brukeren hadde definert. Vi telte det opp der. Den er definert der. Vi kan definere i også, slik at alle blir glade. Og så ser vi, if if grupper av i, den første gruppen, sin dimensjon, er lik den innleste dimensjonen, da er vi på rett vei.
Men vi har flere betingelser. Vi har noe enda her. And jeg skal skrive ferdig, og så skal vi diskutere, for her er det litt komplisert. Det er egentlig det samme systemet, bortsett fra vi gjør det litt mer avansert nå. Ok, hva har jeg gjort her nå? Akkurat som i sted, så leser jeg datafilen på samme måten. Helt ned til hit er det akkurat samme, men jeg har ikke noen begrensning på dimensjon, for nå håndterer jeg alle dimensjoner. Og så har jeg lest inn en planke nå. Og den planken består av tre ting, en dimensjon og lengde. Og så går jeg gjennom hele array mitt som jeg definerte oppe. Det var antall elementer. Hvis den dimensjonen i arrayet for den første gruppen er lik den dimensjonen vi leste inn, da er vi på rett vei. Og hvis den verdien for den dimensjonen der, fraverdien, er mindre lengde større enn den, det høres bra ut, og lengden er mindre enn tilverdien, mindre enn lik tilverdien, i så fall skal vi telle opp. Så vi må telle opp. Hvor mange opptellinger har vi? Jo, en per gruppe. Og da kommer det geniale. Why not go up hit? Og så skrive antallet her. Og da vil telle opp være så enkelt som at grupper av i sin n er lik gruppa av i sin n pluss 1. Nå skal vi bare lukke her. Close nvid. Ok, det her skal vi kjøre forsiktig gjennom. Men ideen er, brukeren definerer et antall grupper. Hver gruppe har en dimensjon, en fraverdi, en tilverdi, og nå har jeg lagt på et antall her, som jeg kalte n. Antall. Og så, når vi får inn en dimensjon og en lengde, en planke fra listen vår, så leter vi her til vi finner riktig dimensjon og riktig intervall, og så teller vi opp med en. Very smart. Nå har vi jo egentlig også fått en veldig flott måte å presentere resultatet på. For vi putter resultatet rett inn i den gruppefilen. Det er jo egentlig helt genialt. Vi går inn hit, ser vi på den gruppefilen vår. Lagte ikke den? Nei, gjorde det ikke det. 2 ganger 4. Da var det 0. Til og med 200. 2x, jeg lagde den bare på tavlen, ikke her. Fra 201 til 300. Nå lager jeg de gruppene. 2 ganger 4. 301 til 400. Ups. Og den siste gruppen i 24, det var fra 401 til 999. Så var det 1 ganger 4, de er litt smalere. Og da har vi lengre planker,
Og da vil brukeren at første intervall skal fra 0 til 250. Det neste intervall bare fra 250 til 251. La oss si til 380. Og så har vi en X4. Han kan godt lage færre grupper eller, som han vil. Ja. Kan vi lage færre grupper her til 400 der, og så tar vi fra 401 til 999. Si at brukerne en eller annen grunn ønsker færre grupper på 1x4 dimensjoner på en annen. Det går helt fint. Det eneste er at vi må få plass til en sånn antallverdi. Det er det jeg mente. Hva skal vi kalle det her? Og her ser du kan fikse ting med aksess. Selv om du har data i tabellen, så kan du gå inn og legge på nye variabler. Her vil vi putte ut resultatet. Det er det som er smart her nå. Skriv et resultat. Ja. Det vi kan gjøre nå, det er to muligheter. Det ene er å slette den resultatfilen og lage den på nytt igjen, også med verdi, altså antall planker. For vi har jo alle dataene i tabellen vår. Men det er jo litt dumt å slette en fil og så lage den på nytt igjen. Så det skal vi unngå. Det vi skal gjøre nå, er å forsøke en sånn update statement. Og da går vi for i lik 1 til antall. Og her er noe nytt dere ikke hadde brukt i før. String SQL er lik update grupper sett antall planker lik grupper. Nå kommer jeg til å skrive grupper over i punkter mange ganger. Og i stedet for å skrive grupper over i sin n, så skriver jeg bare punkt om n. Så er det for stor til og med at når jeg har grupper i det, at det er den jeg vil ha. Ok, hvor skal vi sette antall planker? Ikke for alle sammen, lik n, men ved dimensjon er lik, og der var det sånn oppstring og punktum dimensjon og ny linje punktum dimensjon og så må jeg ta den på grunn av dimensjon og så enda en og-setning. Vi må passe på at vi er i riktig gruppe. Enda en og. Uff. Men her slipper jeg apostrofer, for det her er integer. Til og med verdi.
Ja, vi skal fikse den setningen der. Som du ser, så er det utrolig lett å gjøre feil. Update gruppa sett antall planker til n. Høres fornuftig ut. V-dimensjon er lik og dimensjon og jeg mangler vel. Men den og fraverdi er lik og fraverdi. Og til og med verdi er lik og til og med verdi. Hvor skal jeg ha? På slutten, hvis det er til og med verdi, så skal jeg ha apostrof. Nei, for det er en tall. Ja, men skal du ikke avslutte den? Nei. Ingen parentes det heller, vet du. Se. Update gruppa sett antall planker lik. Altså, det er en liten feil her, skal jeg. Og ja, her er feil, det er to og-tegn. Det er bedre. Tatt inn en deeper print her når du skal sjekke det, for det er helt sikkert feil. Ikke feil, tror jeg også. Men vi kan gjøre den likevel der. Og her har vi også en sånn... Ok, det vi har gjort nå, i denne siste løsningen, har vi en, vi har frigjort oss fra disse gruppene. Nå kan brukeren få lov å oppgi så mange grupper han vil. Han kan oppgi forskjellige grupper for forskjellige dimensjoner. Det er brukerens privilegium. Det samme programmet virker uansett om han lager 2000 forskjellige grupper, eller har to grupper. Vi har gitt brukerne et kraftfullt verktøy til å organisere de plankene sine. Han trenger ikke rope på oss hver gang han skal lage en ny gruppe. Og det har vi gjort med et program som egentlig er akkurat like enkelt som det første programmet. Skal vi se på en debug? Som vanlig ingen feil. Ja, jeg bare saver nå før. Litt skeptisk sånn her. Men han har vært snill i det siste. Skal vi ta og kjøre det her i debuggingsmodus? Og da har vi altså laget disse gruppene på forhånd. Der. Jeg tror jeg kalte den alt planker. Uff, kan liksom fikse det med en gang. Se her, nå glemte han den der. Nei, har ikke jeg gjort feil, og da skal ikke han... Jeg kalte han ikke antall planker, men annet planker. Det er stadig vekk et problem. Du får kort et sted og ikke et annet sted. Men vi kjører på nytt igjen. Og det første vi skal gjøre er å lese inn disse gruppedataene. Select alt fra gruppedata order by dimensjon. Den ser fornuftig ut. Antall lik 0. Antall blir lik 0 pluss 1 er 1. Jeg tar det R i mitt gruppe som var udimensjonert her, og sier det skal gå fra 1 til antall, 1 til 1. Gruppe av 1, så dimensjon er lik innest dimensjon, 1 ganger 4. Fraverdi er 401. De kommer i hulter til bulter her. Og tilverdi er 999. Men det samme kassa rekkefølge vi har på gruppene. Det eneste er at... Nei, det går helt fint. Ok, da har jeg lagt inn første gruppen, men det er åpenbart en gruppe til. Øker R-ray til 2. Har preserve, så beholder det der inne i sted. Veldig viktig. Legger inn dimensjon fra og til for gruppe 2. Og så gjør jeg det her for absolutt alle gruppene mine.
Og når jeg er ferdig, det er ganske mange, jeg tror 8-9 grupper, ikke det jeg har. Jo, skal ut hit. Nå ligger gruppen etter RA-et mitt. Så skal jeg lese data. Og da har jeg lest en planke, en lengde og en dimensjon, og som hørt hvilken gruppe hører denne planken til. Og da er det tre krav. Det ene er at dimensjonen på planken skal være riktig her. Og her ser vi det allerede feil her. Forskjellig dimensjon. Så gjør vi ingenting. Neste planke har dimensjon 1x4, og den neste planken har 2x4, og vår dimensjon er fortsatt 1x4. Greit, gjør ingenting. Dimensjonen fortsatt, jeg tror vi har mange. Yes, da er vi enige. Da har vi fått gruppen for dimensjon, gruppe nummer 4. Da er det 2x4. Og det er det vi har lest inn, den planken vår, så her er det håp. Lengden på planken 123, fraverdien er 401. Nei, 123 er ikke større enn fraverdien, så vi gjør ingenting. Går opp hit, fortsatt 2x4, fraverdi 301, lengde var 123, nei. I den gruppen der, fra 200 til 300, nei. Nå er det håp. Samme dimensjon. Fraverdien er 0. Og lengde, er det større enn 0? 123? Yes. Er lengde 123 mindre enn til og med verdien på 200? Ja. Da teller jeg opp den gruppen. N er 0 fra før. Nå blir N like 1. Det er gruppe 7, der den verdien ligger. Og så gjør jeg. Så her leter jeg etter gruppen. Hvilken gruppe hører denne planken til? Og når jeg endelig, etter gått gjennom 7 grupper her, den siste gruppen var litt uheldig, da teller jeg opp den. Så her går vi gjennom for hver gang. Jeg kunne tilhatt en exit for inni her hvis jeg ville, for jeg vet at jeg skal bare telle opp en gang for hver planke. Men det er ikke nødvendig. Da har jeg fått den planken på plass, leser neste planke, går gjennom alle mine 7 grupper for å finne ut hvilken planke den hører til. Dimensjonen på indeks planke er 2x4, lengden er 567. 1x4, nei. Ikke første gruppen. Der fant jeg 2x4. Og fraverdien er 401, og lengden er 567, og til og med verdien var 999, så da teller jeg opp den gruppen. Kommer helt hit. Skriv ut resultatet. Og da oppdaterer jeg det som finnes fra før. Jeg lager ikke en ny rekord. Det eneste som skal oppdateres er at antall planker skal få ny verdi. Det er bedre å forstå den hvis vi ser på den. Update grupper, sett antall planker til 4, hvor dimensjonen er 1x4. Er det en ekstra blank der? Ja, det er nok det, men det er ikke så farlig. Jeg håper han har skrevet rett i fil. Det kan hende en feil i fil, det må vi sjekke på. Og fraverdi lik 401. Og til og med verdi lik 999. Og da gjør han setningen her. Gruppedata, kalte han. Nå må jeg kjøre om igjen, siden jeg rettet. Det gikk det bra. Og da kan vi se på den der... Jeg liker ikke det her systemet, men... Da har vi fått fordelt antallet på disse gruppene her. Stemmer det? 2x4 er det bare én planke mellom 301 og 400.
mellom 300 og 400. Det er den. Sen og 2. Nei, 2 ganger 2, 4, ja. Ja. Yes, nei, det ser rett ut det da. Men altså, hvis jeg skal sjekke nøye, så må jeg sjekke litt flere. Skal vi ta 1,4 i den 0-250-gruppen? En, to, tre, fire, fem. Var det fem? Ja. Så det stemmer. Men ser dere at nå har vi, presenterer vi en tabell for brukeren, bortsett fra datatabell, som brukeren egentlig ikke jobber med, så er det produsert den maskinen. Dette er brukerens tabell. Denne ser han på. Han ser på den i to sammenhenger. En for å lage nye grupper, og to for å få resultater. Det samme tabell vi presenterer hele tiden. Vi kunne selvfølgelig, det er litt sånn hulter til bulter her, men det er noe ganske greit for 2,4 kommer foran 1,4, men vi kunne selvfølgelig sortert hvis vi ville det. Og da vil jeg, hvis du velger, sånn, da har vi fått en fornuftig sortering. Så vi presenterer resultatet i den tabellen som også er input-tabellen, så vi sier ikke til brukeren, ja, for å lage grupper så gjør du det her, og for å få resultatet så gjør du det her. Det er samme tabell. Og hvis brukeren nå synes at nei, det var kanskje litt dumt å ha de der store gruppene på 1,4, så jeg vil ha 200, det sier 150 her. Jeg vil ha fra 151 til 300 der. Og så vil jeg lage en ny 1x4-tabell. Hva var det jeg sa? Fra 301 til 400. Så han delte opp de. Den neste går fra 401 til 999. Kanskje vil han ha 1 til 500, og 1 fra 501 til 999. Sånn. Så vil han telle opp det der. Og da har han fått tall for de andre gruppene. Og det har vi gjort med å lage, lese inn den, telle opp i forhold til den, og da har vi løst dette med mange dimensjoner, mange grupper, nye dimensjoner og alt sammen. Og det programmet vårt her, det er jo ikke så, det er noe mer komplisert enn det andre, men det er likevel ikke noe stort program. Men vi måtte gjøre, lese inn gruppene, og så måtte vi lese inn data. Men selve utskriving av resultatet blir nesten enklere. Og ja, nå er vi over tiden, men dette understøtter noe som er viktig i programmering. Hvis du mest spiller, lager puslespill, hvis du finner riktig løsning, så går alt opp. Du er fornøyd, du har et program med begrenset kompleksitet, et program som er lett å vedlikeholde. Brukeren er fornøyd, og sannsynligheten for feil er mye mindre. Den første løsningen vi hadde, den var noe i og seg grei nok, men tåler ikke endring. For hver gang det er endring, så må du inn og endre på programmet. Og i tillegg hadde vi ikke der taklet alle dimensjonene heller, vi hadde bare taklet én dimensjon. Så det var egentlig en ganske begrenset løsning. Nå har vi laget en fleksibel, komplekt løsning. Alt er gått opp med et relativt enkelt program. Men det krever at vi håndterer typer var ikke helt nødvendig, men det er kjekt å ha, og er egentlig ikke vanskelig. Array må vi håndtere. Dette her altså øker dimensjonen på array for hver ny linje vi leser. Så vi måtte kunne litt mer programmering, men det er et uendelig mye bedre program for brukeren. Hvis vi betalte oss 10.000 kroner for det første programmet, så vi betalte oss 200.000 kroner for dette, fordi det gjør mye bedre jobb for brukeren. Greit, da fortsetter vi i morgen, og vi kan kanskje se litt mer på det her i morgen da.